Da har jeg nettopp malt gulvlistene. I går så drev pappa og onkel og satte opp taklister. Vi venter på de to veggene der sånn, fordi at pappa skal pusse den veggen der sånn. Og så er vindulistene ferdig. Akkurat nå sitter jeg på gulvet. Nettopp ferdig. Bokstavlig nettopp ferdig. Så gulvet er teipet fast. Pappa tok sånn kaldskjøt i skjøten. Og nå skal jeg bare vaske denne penselen, så blir det hjemover, regner jeg med. Kjøkkenlagen er ikke noe gøy. Det her er komplisert. Og så har det jo vært så litt hull med kjøkkenleveringen. Mangler deler, og ikke fått alt, og rota bort ting, og nei. Mamma er ikke fornøyd med det firmaet her, sånn altså. Der er hjørnetrim. Ikke gøy. Skal bade etterpå mest sannsynlig, men det her er ikke noe gøy. Hjørnebenk. Skal vask her. Og så driver vi med en benk der. Wish us luck. Tenk på at jeg skulle filme litt. Det er 2 uker til jeg skal flytte. Det er siste uka før jeg skal ha 2 uker ferie. Akkurat i dag så er det mandag 14. juni. Mandag 21. Nå så jeg veldig rundet ansiktet. Samme det. Mandag 21. så kommer elektrikeren. Rørleggeren skal også komme, tror jeg. Hvis ikke rørleggeren kommer denne uka, jeg tror neste uke. Og når elektrikeren er ferdig, så kan jeg flytte inn. Ja, jeg gleder meg. Jeg gleder meg som en liten unge. Men jeg krevde å flytte på alt det her. Spesielt, pleier det her. Den brune benken som står der sånn. Den er drittung. Men jeg skal jo selvsagt ikke bære den alene, men hallo, den er tung. Den er vintage. Jeg har den fra farfar faktisk, så den betyr ganske mye. Jeg har litt lyst til, ja, nå er jeg, som du ser, malt rødt der sånn, og så har jeg malt svart bortover der. Jeg har litt lyst til å pusse den. Og malen. Jeg vet ikke helt hva jeg skal male. Jeg liker egentlig litt sånn svart. Jeg har jo ikke svart i det hele tatt. Anyways. Så det er vintage, jeg tror det er fra 50, 60, 70, et eller annet. Noe sånt. Samme det. Egentlig burde jeg egentlig pakke videre. Jeg har fortsatt litt så små ting. Men jeg er så, lei, sliten. Så, nei, for litt siden så kjøpte jeg, det er vel en halvtime siden, så kjøpte jeg sånn frokostlevering til mamma og pappa, så den skal komme på fredag. Det er 18. så det er 4 dager til. Det fortjener dem. Så middag med hjelp. Så jeg kjøpte med meg krus som jeg skal få. Mamma får en med mamma ved alt. Hun er egentlig ikke, men ikke si det. Også pappa, han fikser alt. Og det er sant. Pappa fikser alt. Det han ikke kan fikse, er ikke verdt å fikse. Det gjelder alt. I hvert fall elektroniske ting. Hvis ikke han kan fikse datamaskinen din, da er ikke det håp. Og det samme at hvis ikke han har en ting som man trenger til i data eller et eller annet sånt, da er ikke det verdt det. Men ja. Nei, jeg må pakke litt. Jeg bare ser at det jeg har ikke lyst. Jeg er særlig sliten. Jeg sov dårlig natt. Våkte opp flere ganger, smerte i nakken, huvudpine, nesten ikke sover. Ups, jeg bare mistet den på tastaturet. Jeg vet nesten ikke helt. Hvem er det som spiser nå? Felix spiser. Der borte ser du Diva og flekken med huet mot huet. Felix koser seg. Masse grønt rundt. Og så flyr det en flue rundt her. Men ja, jeg hadde bare lyst til å logge inn noe på, eller logge, nå skal du høre. Logge litt grann, fortelle litt updates, hvordan det ligger an. Det tok ikke til. Jeg gleder meg. Så er det også snart 2 uker til på torsdag, tror jeg. Så er det 2 uker til jeg
Av bursdag. Oh. Blir 29. Gammel kjæring også. 29 og så gammel, så single det går an å bli, og tre hårete barn. Hei Felix og Diva og frekken. Tre hårete barn. Singer som bare det. Men ja. Det er fast å ha. Hva er det som er igjen? Det er noe listing igjen på stedet jeg skal flytte. Noe listing, tror jeg. Også på torsdag, det er 13. Nei, 17. Hvor er det? Da kommer broren til pappa og skal skjære høl for oppvaskkommen i kjøkkenbenken. Så blir den på plass. Hva mer er det? Det er egentlig ikke så veldig mye igjen. Det er, liksom, det er virkelig, man ser virkelig enden av alt sammen nå. Det er gøy. Men ja, jeg har ikke filmet så veldig mye når jeg har vært der, sånn fordi at foreldrene har vært rundt meg, det er jo for det meste jeg og pappa som har holdt på der og sånn, så jeg har liksom ikke lyst til å filme dem, siden jeg vet at de ikke har så veldig lyst til å liksom, være så mye på nettet. Jeg har ikke noe imot det, men jeg vet at hvis YouTube-kanalen min skulle ta av, så vet jeg at mamma og pappa vil gjerne ikke være der. Så jeg filmer litt for mors skyld, litt for min egen del, og litt for å vise inspirasjon for andre. Så jeg tror det er siste videoen jeg kommer til å lage før jeg flytter. For det er egentlig ikke så veldig mye å filme før jeg har flyttet inn. Muligens at jeg tar og lager en speed-video hvor jeg tar og pakker ut og danderer som jeg vil, spesielt disse glasshyllene jeg skal ha. Så der skal jeg ha figurene mine, jeg gleder meg. Det gleder jeg meg nesten mest til. Og hobberommet. Jeg får et hobberom! Jeg gleder meg skikkelig. Så på fredag, den 18. selvsagt, da skal jeg først skal jeg klippe en dame oppe i 90-året. Skal trene og klippe henne. Og så skal jeg til foreldrene mine. Og så vet jeg ikke om jeg kommer til å lempe bilen min, siden jeg kommer til å legge opp i... Lempe esker jeg har pakket og sånt ut i bilen min, så jeg vet ikke om vi kommer til å flytte av det først før vi kjører videre. Men så skal pappa og jeg på Malberg. Se på LED-lamper, og den LED-lampa jeg skal ha på oberommet. Åh, det blir kul! Det skal være sånn at jeg kan skifte farve, så det kan være rød, grønn, blå, hvit, gul, whatever. Jeg gleder meg. Men ja, så skal vi i hvert fall se på det. Så ja, som sagt, dette blir mest sannsynlig den siste videoen jeg filmer før jeg har flyttet. Siden det er egentlig ikke så veldig mye mer å filme. Jeg skal busse en lyskrone som var i hytta før når mamma og pappa tok over. Men da skal jeg bare busse den og lakere den svart som den er fra før. Men den er gammel, så den trenger bare å freses litt opp. Pusse litt, lakere på nytt. Så det blir, jeg har jo tatt masse bilder underveis, så jeg kommer til å ta etterbildet som jeg har tatt før bildet. Jeg har filmet før. Jeg bare gleder meg til å vise hvordan alt kommer til å være. Jeg gleder meg til å se hvordan alt kommer til å være. Men hva faen? Jeg håper at dere har syntes det har vært litt gøy å være med på nikk-kapitlet av livet mitt. Og jeg håper at dere fortsatt ønsker å være med. Nå skjønte jeg var sliten. Jeg satt på toget inn til Oslo. Stoppet i Ski. Og der ble jeg stående. Det var en eller annen passasjer som hadde flydd på en medpassasjer, så vi måtte sitte der og vente på politiet. Det skjedde en helt annen vogn, så jeg aner ikke hva som har skjedd, hva som har trigget, hvem personen er, noe som helst, og det er egentlig greit nok. Kunne vært meg som den personen hadde flydd på uten noen grunn. Jeg vet ikke hva som har skjedd, så det er greit nok at jeg ikke var til stede. Jeg håper det går bra med personen det her gikk utover, da. Og at denne personen som gjorde det her tenker seg om at om han var beruset, eller
Mest sannsynligvis så var han jo det. Eller han, det er så enkelt å si han. Men denne personen var mest sannsynligvis beruset enten på alkohol eller noe dop. Det er liksom, hvem er det som flyr på folk uten noe videre? Men ja, nå skal jeg slutte å brable. Jeg klarer ikke å snakke. Sliten. Men ja, da ses vi i neste flyttevlogg, som blir når jeg driver og pakker ut og danderer. Og jeg bare gleder meg. Kanskje litt grann shopping. Så jeg har et par ting jeg skal kjøpe. Jeg skal kjøpe gamingstol, jeg skal kjøpe klesskap. Jeg skal kjøpe teppe som jeg skal ha under sofaen og stuebordet. Og så har jeg egentlig skrytet på meg at jeg skal kjøpe en sykkel, men jeg får se på det. Lenge lever lærerskap. Men ja, jeg skal få kjøpe gamingstol, klesskap og teppe som jeg skal ha på sofaen. Så hvorfor de tre tingene skal jeg kjøpe? Det er jo dyrt nok. Og så skal jeg kjøpe PC-skjerm, som hvor begge to er like, siden de jeg har nå er to forskjellige størrelser. Gamle. Så jeg skal kjøpe PC-skjermer, så de er helt like. Og så, når jeg liksom har fått bodd meg til og sånn, så skal jeg kjøpe meg litt større TV, siden den jeg har der sånn. Den er la... Oi. Fint for vondt i hånda. Den er, kjøpte jeg i forhold til at jeg sitter bokstavt talt under 2 meter fra TV-en. Eller kanskje jeg er 2 meter. Men nå kommer jeg å sitte 4 meter fra TV-en, så jeg må ha litt større. Vondt i hånda. Au. Jeg får ta og si ha det. For au. Jeg har på feil deksel, så jeg får ikke holdt ordentlig. Så vi ses i neste vlogg. Og ja, ha det.